Finnes han byr på chili. Og hvis du har lyst til å fortelle folket som ser på hva det går i, så er det gode greier. Ja, som ser på klarmaten i år så fikk jeg utlevert 3 chilier fra Chili Klaus. Og denne her, som da er den verdens sterkeste, Carolina Reaper. Den har mellom 1,5 millioner på Scoville-skalaen og kan brenne så mye som 2,2 millioner. Her har vi Ghost Pepper. Den kan brenne fra 1 million til 1,3 millioner. Så det kommer nok til å brenne. Det gjør det. Ja vel, hva sier dere gutter? Er dere klar? Let's do it. Death and fire. Dyppe de du. Jeg kan dyppe de for. Jeg ser ikke så gøy på den planeten en gang, så jeg skal ikke kommentere noe selv. Det bilder av meg og Bånd når vi var små. Jeg synes til og med det lukter sterkt. Jeg merker ikke hvor vi ser ut til den planeten. Det er jo du som var lik to. Nei, hvem var det som kutte hår med? Nå er jeg nervøs. Hva for en frisør var det dere sendte? For jeg er alltid like skjev. Hvorfor sitter jeg med skjea i hånda? Jeg skal jo ikke spise yoghurt. Det er ikke jeg som har yoghurt her. Er det alle 3 på likt, eller? Ja, alle 3 på likt. Og det lukter så godt av paprika. Hvis du åpner ørene, hør nå. Nei, jeg kjemper det bare kappe den litt i munnen. Kom igjen nå. Og mye... Ja, jeg har klippet meg. Mye... Frø og greier. oppi. Det er mye frø. Jeg tok den bare på 2 år. Pappa begynner å ta lite bit. Men at det skal komme til albumet hver Er gang. du klar? Det skjønner jeg ikke. Jo, men jeg husker det at jeg tok... Bottoms up. Ah. Oi, oi. Nå knager jeg. Å nei, da spiser chilien. Ja, det kommer en gang. Da spiser de chilien en gang. Nå spiser ikke det. Det var ingen delay, så det skulle være. Pulsen stiger. Åh. Pulsen stiger, kjenner jeg. Vil du ha 2? Smakte veldig lite. Og så tar vi sulte på. Jeg kjenner gradvis pass. Nå begynner Sterkere og det. sterkere. Ja, nå begynner det å slå etter. Du begynner å kjenne at det skider opp i hodet. Tungt å puste nå. Jeg skal love deg det, altså. Den ghost chilien hadde ingen delay. Du kjenner smerte. At spyttkjertlene produserer spytt. Han etter har du stemt. Vers med navn til. Vann hjelper ikke. Du må ha noe melk eller noe. Og melk. Melk med isen. Ut av rundt koppen. Kulturmelk, kanskje? Nei. Åh, fy faen. Her. Ta denne. Vanilje er jo godt. Her. Hallo. Her. Øystein, du trenger noe med fett i. Her. Ja, jeg har jo melk. Og det er 3. Her er et glass her. Helt faen, du. Det var mitt gammeltrene en løgn og bedrag, altså. Kaffe.
Tenk på når dere Du skal ut. kjenner det rusher i hodet. Tenk på når dere skal ut igjen. Og hører dem sitte på hver sin dass og driver. Mer melk. Og nå begynner jeg å kjenne at halsen er nummen. Spreng i øynene. Halsen er helt nummen, og så kjenner du kiler oppover langs tinningen. Pappa, pappa, jeg ser deg litt rød i fjeset. Litt. Ja, bare litt. Han er ikke så rød som han andre her. Og du kjenner helt nummen i halsen. Litt var dagens understatement, tenker jeg. Nå renner jeg i nasen også. Jeg har mest rød i fjeset. Å, dæven. Helvete. Nei, jeg kommer til å spise. Jeg klarer ikke å snakke, jeg gjør ikke. Nå skjelver hele kroppen. Vet. Ja, du kjenner deg helt nummen ut. Lillefingeren og ringefingeren. Nå. Se! Mamma! Mamma! Du står i veien for kameraet. Å, herregud. Men når isen forsvinner, så begynner det å brenne Det igjen. er lillefingeren og ringefingeren. Det er helt nummen. Nå har kilesensasjonen oppe av nakken der forsvunnet. Jeg kjenner det renner fortsatt i nasen. Hvor mye spiste Men de? det er sant, det der som han Aftenblad. Fyren sier. Du trenger mer yoga, men du får ikke ned mer. Nei. Hva har yoghurten i munnen av, ja? Hva har yoghurten i munnen? Ja. Det verste har forsvunnet for meg nå. Går det over? Det er spesielt i kjeften. Men nå er kjeften og alt det her. Jeg føler ikke at det er sterkt i kjeften lenger, men jeg kjenner det kiler opp etter nakken og tinningen. Og disse fingrene er helt numne. Og jeg kjenner det kiler nedover her. Hvordan går det i magen? Ja, Kjevebeinet for det- Jeg brenner kjenner vekk. ingenting i magen, men det brenner som bare juling her. Og så, når jeg er ferdig, når jeg ikke har mer is i kjeften, så er det bare akkurat som noen står og rasper opp tunga. Ikke anbefaler jeg matlaging, eller? Jo da, Jo da. Høyt opp. helt opp. Pizzaen. Skulle gjerne vært litt sterkere. Litt grann. Aldri mer også. Jo da, en gang til. En gang til. Her begynner det å gi seg. Ja, for min del så har det gitt seg for en stund tilbake igjen, spesielt i munnen. Men resten av kroppen reagerer fortsatt på det. Sånn der. Jeg er glad for at jeg er såpass vant med chili som jeg er. Men det var ingen småsak. Siden vi skal legge dette ut, og så skal jeg jo si til Maud, siden jeg og hun spiste Madras, Det var ikke så gale som jeg hadde trodd. snop i forhold til dette her. Faktisk. Jeg har stått og grua meg i hele dag. Men det var ikke så gale nå, altså. Jeg trodde ikke jeg kom til å være med på det her, men jeg er glad for at jeg gjorde. Det var langt ifra så Det galt. er bitte litt igjen her til. Ja, hvis du vil slikke. Ja, til deg. Kom. Ja. Ta det bare igjen. Far, du prøver litt. Nei, jeg skal jobbe. Jeg skal bli med og jobbe. Jeg hadde ikke tenkt å sitte her og uffe meg. Den eneste som sitter her og uffer seg, er de to. Det var en som satt med tårene i øynene og ba meg komme med melk. Nei, vann. Han glemte det. Ja, Men ja. hallo. Men du drikker ikke vann. Du hiver Hvem var de to første som kastet seg over drikkevarene? Ja, det Ja, kan. men min er jo dobbelt så sterke. Så. Ja, det er sant det. Kanskje Men Det var vanlig paprika du spiste, Else. så var jo min søtpaprika. var jo mye større enn deres i tillegg. Men nå er faktisk det meste gitt seg. Ja, samme her. Og bare litt inn til tunga. Ja da. Ja.
Dere fikk egentlig Jeg kjenner- liksom slakk utgave, dere. Jeg kjenner det kiler fortsatt nedover fingrene. Og litt på innsida av låret, men ellers det verste er i kjeften vekke. Da går det jo. Det er ikke mye is jeg har tatt. Men jeg får det til å sitte på nettet, da. De har lånt opp hele iskremen. Men nå er egentlig kvalmer verre enn selve chilien. Ja, nei, jeg er ikke noe. Det er kvalmer etter liksom har drypt i seg en Må ta en Det var ikke så galt nå lenger. Jeg må si det her, at når meg og Øystein spiste chili før, Helge. så var resultatet verre. For meg og Øystein og Andreas sto inne på toalettet her i samme bygningen og tunga under springen og uffa oss mye verre enn det vi gjør nå. Husker du det, Øystein, når du spiste habanero? Ja. Jeg Og Helge, han som ingen trodde kom til å være med på dette her. Hæ? Jeg står for deg, Helgis. Se på den mannen der. sliter. Han som så vidt ikke tåler krydder på maten, han tar ghost pepperen. Det er bra. Du kan klappe deg selv på skuldra. Jeg kan klappe deg på skuldra for. Nå må jeg bare sitte i ro for noe mer kvalmen enn Det er all melk og vet du på kort tid. Og... Ja. nesten klar for kvalmen, altså. Jeg kødder ikke. Det er melk. Og det jeg har gjort, Du har litt mer til her. jeg har tatt melk på tunga og latt det være på tunga. Ikke noe vann. Ok. La meg det. Det kan godt være jeg... Jeg tror ikke jeg spyr, det er bare når jeg brekker meg.